dag, folkens. I dag så blir det en unboxing-video, faktisk, av alle ting. De som har fulgt med meg på Facebook-siden til Foss Tronefoto, eller Instagram for den del, på stories der, så har jeg informert om at Mini 3 Pro-en min har havnet i sjøen, og den funker ikke noe lenger. Derfor måtte jeg oppdatere til en ny drone. Da ble det den her, Mini 4 Pro. Det er basically ikke det samme som Mini 3 Pro, bare en nye generasjon. Største forskjellene på den her, som jeg ser veldig frem til, det er at den her har waypoints. Det vil si at jeg kan sette inn på forhånd definert en flyrute som den skal ta. Da stiller jeg dronen der jeg vil den skal filme eller ta bilder. Trykker på en waypoint på kontrolleren, og så kan jeg fly videre til neste, trykk neste waypoint. Så kan jeg starte hele greia på nytt. Når jeg da trykker go, så skal i teorien drona fly til første waypointen med kamerainnstillingene og sånn som jeg har satt på den. Og så flyr den videre til neste, og så går den sånn. Det gleder jeg meg skikkelig til å prøve. Jeg vet ikke om det funker i praksis, men i hvert fall teoretisk så skal det være kjempebra. I tillegg så har jeg hørt at det som ikke er så bra på den, er visstnok den follow me-funksjonen. Den trekker ganske dårlig på mennesker, visst nok. Den detter veldig mye inn og ut, og generelt hopper veldig rundt og mister objektet, da, rett og slett. Den jeg litt spent på. Jeg har ikke brukt den så mye på Mini 3 Pro, så jeg vet ikke hvor vidt det vil påvirke meg til det daglige. Men jeg synes det er litt dumt hvis at det funker dårligere på den nye drone, da. Ellers så er det litt speks på den Mini 4 Pro. Hvis den sammenligner den med Mini 3 Pro, så er de like tung. De har 48 megapiksel kamera begge to. Forskjellen på oppløsningen på kameraet er kanskje at den Mini 4 Pro den kan filme i 4K-kvalitet i 100 fps. Det vil si at det skal være mulig å filme i slow motion i 4K. Det har ikke gått an på den forgjengen. Slow motion har jeg egentlig ikke brukt noe mye, men når jeg har brukt det, så hver gang så har jeg tenkt at det var kult, det må jeg bruke mer. Så forhåpentligvis så funker det bedre når jeg får det i 4K-kvalitet også. Toppfarta på Mini 4 Pro, det skal være 57,6 eller noe kilometer i timen, underkant av 60. Maksfart vertikalt er 5 meter i sekunde. Batteritida, eller flytida, det står på pakken at det skal være 34 minutter per batteri. Nå har jeg sett litt reviews og sånt på nett, der det står at, eller der de sier at den faktiske batteritida og flytida er ned i 28-25 minutter. Ikke sånn kjempeleng, men heldigvis har jeg to ekstra batterier på den Fly More-kombon som jeg kjøpte. Ellers så er jeg også veldig spent på hvordan det virker med den omnidirectional sensorsaken. Det vil si antikollisjonssystemet til Mini 4 Pro. Den har 360 grader sikring rundt hele. Det hadde ikke Mini 3 Pro. Den hadde kun foran, bak, opp og ned. Ikke noe til siden. Så denne skal visstnok også kunne detektere på siden. Og de sensorene de måler ut fra 0,5 til opp mot 18 meter fremover og 12 meter i siden. Ellers er jeg litt spent på blenderåpningen. Den er visst nok låst på 4 Pro også. Det var den også på 3 Pro-en. 3 Pro-en var den låst på f2,0, mens på Mini 4 Pro så er den låst på f1,7, tror jeg det var. Det vil si at det er mer lys som slipper inn i litt mørkere omgivelser. Ulempen med det er at jeg kanskje er nødt til å bruke mer ND-filter for å dempe lyset litt. For denne pakken her så betalte jeg 14 000 kroner. Det er da inkludert med droner, DJI RC2-kontrolleren, den neste generasjonen i forhold til den som jeg hadde på Mini 3-en. Det er to ekstra batteri, det er med ekstra propeller, dockingstasjon for batteriene. I tillegg så har jeg på forhånd sikret meg med forsikring på den. Den er allerede registrert på serienummeret, så den er good to go. Det eneste jeg skal passe på når jeg starter opp er at jeg også velger den DJI Care Refresh. Det er rett og slett noe jeg har lært med badeturen på denne her. Forsikringen som jeg hadde på denne her, den dekket ingenting om jeg er uheldig på flytur.
Mens med DJI Care Refresh så vil det også dekke hvis jeg krasjer droner eller flyaway eller hvis at den rett og slett havner i sjøen da. Når det er sagt, så tenker jeg at vi kanskje bare starter å åpne den. Da skal man jo egentlig ikke bruke kniv da på å åpne sånne esker, men det ble noe sånn da. Nå ser jeg jo umiddelbart at det er noen flekker her da. Jeg håper ikke det har noe å si for resten inni her. Ja. Det var sant. På den Fly More-kompoen så er det også med en sånn bæreveske. Hvis vi ser oppi lokket her så har vi ekstra propellerer, ja. Supert. Ladekabel. Instruksjonsbok. Det må vi jo selvfølgelig lese. Og så har vi... Skal vi se... Jeg vet ikke hva jeg skal starte med, for jeg har lyst til å ta ut alt med en gang, og samtidig har jeg lyst til å gjøre det litt spennende. Men jeg kan ta ut den her. Dette ser jo definitivt ut som den ladedokken med de ekstra to batteriene. Den ser veldig likt ut som på Mini 3 Pro. Jeg er faktisk litt usikker om jeg kan bruke de gamle batteriene på Mini 3 Pro. For jeg har lest eller hørt at de batteriene kan brukes, men at det vil oppleves som kortere levetid på dem, eller at det kan være litt buggy. Samtidig så la jeg på hjemmesiden til DJI nå, før jeg forberedte opptaket her. Og da sto det at de er kompatible faktisk med Mini 3 Pro-batterier nå. Så hvis det stemmer, så har jeg plutselig 5 batterier tilgjengelig. Så da er jo kjempemasse flyttig. Og dockingen ser helt likens ut egentlig også. Jeg skal hente inn andre. De ser jo mistenkelig lik ut, ja. Begge er ultralight, 249 grams batteri. Altså batteriene er ikke 249 gram, men med batteriene her så skal i teorien drona ikke overstige 249 gram. Og så kan vi sjekke kontrolleren. Kontrolleren har ekstra rekkevidde, virker det som. Det er ekstra antenner på. Det skal virke bedre. Noen sier at signalene ikke forsvinner så enkelt. Den kontrolleren på Mini 4 Pro, det er en DJI RC2. På den Mini 3 Pro så er det en DJI RC, første generasjons. Med skjerm selvfølgelig. Forskjellen på dem er egentlig bare antenner, visst nok. DJI RC2 er 417 gram, mens vanlig RC er 390 gram. Antennene. Og så er det stikkene inni der, ja. Jeg kommer til å skru på dem uansett, for jeg har plass i den sekken som jeg bruker. Og så er det et ekstra rom her, men der var ikke noe nedi. Så da er det sikkert ikke noe mer enn selve drona. Jeg er litt spent på hvor stor forskjell det faktisk er på dem. De skal jo være ganske like, men samtidig så er det jo en ny generasjon. Og så er jeg litt spent på, kan jeg bruke propellene til Mini 3 Pro på Mini 4 Pro, eller er det forskjell på det? Er det noen som vet det? Det har ikke jeg kommet på å sjekke. Og så ser jeg at det er propellbeskyttelse, altså transportbeskyttelse for propellene. Det savner jeg litt på Mini 3 Pro'en.
Helt til jeg fikk tak i en sekk hvor jeg egentlig ikke brydde meg noe om det. Men jeg opplevde at propellene flaksa veldig på, som de for så vidt skal gjøre, men ikke under transport, på Mini 3-proen. Så de har vært litt sånn flimsy, egentlig. Gimbalbeskyttelsen dekker også optiske sensorene foran, ser jeg. Det gjorde de ikke på Mini 3-proen. Minikortleser bak der. Jeg kommer til å bruke det minikortet som jeg hadde på Mini 3-proen og flytte over det. Det har selvfølgelig helgardert seg med å bruke propellbeskyttelser under transport og lagring. Det kan være lurt for dem som, i hvert fall dem som eventuelt bruker den veska her. For den, der er det veldig trangt, og der er det fort gjort at du bender propellene. Det har jeg merket på Mini 3-proen i hvert fall. Den var mer massiv enn jeg trodde. Jeg trodde faktisk det skulle være litt mer myk gummi, men det var litt sånn gummiplast, egentlig. Ja, og så har Mini 4 Pro har lengre bein foran. Det har ikke Mini 3 Pro'en. Det kan hende at den kommer litt høyere opp fra bakken, eller hvis det er litt ujevnt eller noe sånt. For det har jeg vært litt skeptisk til innimellom på Mini 3 Pro'en, at propellene har kommet såpass lavt at det toucher bakken eller noe greiner, noe sand eller hva enn som er på bakken. Så det gjenstår å se om de funker så bra som jeg innbiller meg så langt, men det er i hvert fall en liten forhøyning der. Jeg synes den føltes tyngre, men det sier seg egentlig selv når jeg tenker meg om. Treen har ikke batteri i seg. Yes, nei, men det var egentlig det som ser ut til å ha vært inkludert i veska her. Så var det kanskje ikke så veldig stor forskjell på dem sånn i utgangspunktet. Litt usikker. Prøv å sammenligne med de forskjellige kameraene her, om det er noe stor forskjell på dem egentlig. Gode søsken det. Når jeg skal ta i bruk Mini 4 Pro for første gang, så er det noe med at man setter i laderen for å aktivere batteriet. Det må jeg sikkert gjøre på de to ekstra batteriene som er med også. Så er det viktig at softwaren oppdateres både på droner, kontrolleren og batteriet faktisk. Batteriet har, tro det eller ei, har også en software som trenger noen oppdateringer innimellom. Så jeg kommer til å bruke litt tid på å få alt i orden før jeg begynner å fly. Rett og slett for at jeg vil at det skal være i henhold til boka. I hvert fall hvis jeg har DJI Care Refresh i tillegg, så ønsker jeg at jeg skal ha mulighet til å si til DJI, hvis det blir noen spørsmål, at jo, men jeg har fulgt alt som er anbefalt. Jeg skal også lese gjennom selvfølgelig den instruksjonsboka som jeg kastet i sted her. Så jeg liker å lese meg opp på spesielt litt dyr teknologi før jeg begynner å ødelegge det. Jeg kan også informere om at den tåler vind tilsvarende som Mini 3 Pro. Den tåler 10,7 meter i sekundet i vind. Og den tåler temperaturer fra minus 10 grader og opp til 40 grader. Den Mini 4 Pro er C-merket. Det er C0-klassifisert. Så da slipper jeg den legacy-ordningen som har vært tidligere og sånne ting. Og så har jeg noe konkret på at den er C-merket. Så det var egentlig unboxingen. Jeg er ikke noe ekspert på unboxing-videoer, men jeg håper det var litt innsynsfullt i forhold til hva som var i pakken her. Har du noen spørsmål rundt noe? Har du tips til meg på Mini 4 Pro? Del dem gjerne. Jeg har aldri flytt Mini 4 Pro, jeg har flytt Mini 3 Pro i stund. Så hvis det er noe, i hvert fall hvis du har prøvd begge deler, så gjerne kom med tips hvis det er noen forskjeller jeg bør tenke over når jeg er ute. Er det mer som jeg har glemt av sammenligninger, så gjerne kommenter under eller si fra til meg. Så enten så vet ikke jeg det, eller så har jeg glemt å sagt det, fordi notatene mine ligger på telefonen som filmer meg.
Rop ut hvis det noe du lurer på. Send meg melding, sjekke Facebook-siden min, Foss dronefoto, sjekke ut Instagram. Der heter jeg Fossitiff fortsatt, for det litt sånn halvveis drone, halvveis privat, så det litt av hvert der. Og mail kan du også sende meg hvis det noe du lurer på. Send meg forespørsler, send meg spørsmål, send meg tips. Ønsker du å møtes, så si gjerne ifra om det også. Så jeg veldig glad for å møte likesinnede og eventuelt oppdage nye områder som jeg kan fly drone for selv. Så har jeg et spørsmål til slutt da. Har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes.